Take On Me har vel også vært ute I flere runder og flere vinyler og kom vel ut I, kom, var det 1984 eller 1983 de første versjonene kom ut? 84 kom første versjonen. Ja, husker. Opprinnelig en Bridges-låt. Ja, det var det. Ja, som har hett masse forskjellige ting. De kalte den The Juicy Fruit Song en stund fordi den minte om den reklamen og fordi den var liksom for kommers. Og så ble den lagt til side og så ble den dratt frem igjen. Og dette var en låt som Morten da på en måte hadde veldig tro på da. Mm. Og så etter hvert så blir jo da det gjort om fra en litt mer rocka låt med et syntriff til en mer ren syntlåt. Men det var jo også litt sånn necessity da, at når de dro over til England første gang, så hadde de jo ikke noe trommis, så da kjøpte de en rytmeboks. Og så hadde de allerede en syntinteressen inne fra Bridges, men så begynte de å se band som Soft Cell og The Human League, og se at det, I kjølevannet av punken så kom det en sånn syntbølge da, mm. veldig inspirert av Kraftwerk, mm. tyske bandene, og så liksom... Så tror jeg de så bevegde seg mer og mer I den retningen at det kunne være noe for... for dem da, mm. når de ikke lenger hadde trommer og bass. Så dermed så kommer da Take On Me og blir til slutt tidenes syndpop-låt, om mm. ikke tidenes pop-låt. Ja, det jo, snakker vi litt forstått, at det liksom, at det den mest kjente norske låta noen gang. Den og The Fox, kanskje nå? Ja, men jeg tror The Fox kommer, jo allerede litt mer glemt. Take On Me gir seg jo aldri det, og brukes I filmer og brukes overalt. Du har jo nå I likhet med The Fox basert en milliard på YouTube og Take gjør det me? Samme snart på Spotify. Har Take On Me basert en milliard? Ja. Det sant? Yes. Ja. Det heftig. Jeg husker det... Det har altså vært sånn populær låt som store artister... sånn Kanye West, og jeg har sett I Norge og på Roskilde og sånn, så drar de opp liksom, den One Hit Wonderen. Jeg lurer på om Kanye West bommet på den, for jeg tror han spilte den på Roskilde og trodde at han var I Norgeland. Da. Så det kanskje var noe en liten forglemmelse der. Men ja, det jo også... Men det, snakket de noe om det Kygo-samarbeidet? Nei, det snakket de ikke om, men det tok ikke jeg lov på. Det eneste jeg vet at Magne ikke var så veldig happy for at Synthriff ikke var med. eller kanskje alle. Jeg vet ikke. Det ble ikke snakket så mye om. Det var et underlig samarbeid. Men Kygo jo en av de som virkelig har gjort det stort, og Alan Walker og sånn etter A-ha, men det jo på en måte ikke band da. Det jo kanskje Røyksopp som var de første store som kunne liksom snuse litt både, og I hvert fall det at de hadde stor suksess I UK, som var liksom, men, og så det jo noen norske artister som komponister, Espen Linn har jo hatt hit med Beyoncé blant annet, så det har jo skjedd veldig mye, og nå det jo masse soloartister som gjør det stort, ikke så stort som A-ha, men Sigrid og Aurora, det jo virkelig skjedd noe der som var helt utenkelig den gangen, men Take On Me altså, du kan snakke med hvilken som helst amerikaner, og de husker den låta, selv om de ikke husker noe særlig av bandet, eller vet hva det ble til av bandet etter det. Mm. Og I Tyskland så jo bandet megasvært, og I Sør-Amerika, og I Russland, og I England også, så kan de jo turnere til hver minste lille by, og trekke godt med folk, og fylle O2 Arena. Mm. Så jo de på O2 Arena dagen etter Kendrick Lamar, liksom. Så de mye større internasjonalt enn det folk klar over. Jeg tror at I konsertbillettsalg, så tror jeg faktisk bare Depeche Mode, U2 og The Cure større av 80-tallsbandene som var dere samtidig. At de større enn Duran Duran, større enn New Order, større enn mange av sine samtidige. Da. For ikke å snakke om Soft Cell, Echo and the Bunnymen, og sånne band som de var inspirert av, Human League, det mye større enn mange av de, og Take On Me mye større enn alle disse jeg nevnte nå, inkludert Cure, inkludert U2, inkludert Depeche Mode. Ingen av de har en låt som så mye spilt, men de har jo veldig mange, de har en mye bredere katalog da. Mm. Så det det som på en måte har blitt å ha skjebne, og har forblitt det, at også I den streaming-tiden, så det Take On Me som bare stikker av. Og det gjør dem til et band som har en hit som større enn noen av dere samtidig. Og Take On Me sannsynligvis på topp 5 over 80-tallets... Største hits, ja.
eller kanskje til og med inkludert 70-tallet. Det helt utrolig hvor stor den låta Hvis du ser liksom fra den tida 70-80, altså 60-70-80 og 90-tallet og frem til liksom du kommer til mer samtidige artister da, som selvfølgelig har enormt store streamingtall. Mm. Men Take On Me konkurrerer jo med alt fra liksom før streaming kom da. Og det utrolig, men det bare den låta, og det er jo det jeg håper skal forandre seg. Og det veldig gledelig faktisk at mange av de som har respondert på filmen efter at den ble vist på Tribeca, hvor også amerikanere kunne streame den da, de liksom, jeg må sjekke ut mer av hans musikk. Jeg trodde de bare hadde Take On Me, men de har jo masse annet bra, og dette med altså at folk hører på mer av musikken da, det er jo en hemmelig, en veldig offentlig og tydelig ambisjon for meg, at folk skal oppdage at de har veldig mye mer enn Take On Me, og de er et undervurdert band.